President, dagens eksportkontrollregelverk er strengt og tydelig og gir norsk forsvarsindustri en helt nødvendig forutsigbarhet. Norsk forsvarsindustri er en stadig viktigere næring i Norge. I 2021 skapte forsvarsindustrien verdier for over 14 milliarder kroner og bidro til mer enn 14 000 arbeidsplasser i små og store bedrifter når man hensyntar alle ringvirkningene. Uten et forutsigbart regelverk og en langsiktig horisont hadde ikke dette vært mulig. Eksportkontrollregelverket bygger på stortingsvedtaket av 1959, 1967-vedtaket og 1997-vedtaket. En streng føre-var-linje ligger til grunn for praktiseringen av eksportkontrollregelverket og relevante retningslinjer. President, spørsmål om å gi lisens til eksport av norsk forsvarsmateriell er i alle saker gjenstand for grundig løpende vurderinger i Utenriksdepartementet. Det er til enhver tid regjeringens ansvar å vurdere hvilke konsekvenser disse vurderingene får, og om det gis eksportlisens i det enkelte tilfellet. President, Solberg-regjeringen strammet ved flere anledninger inn praktiseringen av eksportkontrollregelverket. Av Stortingsmelding 35/2020-21 fremgår det at Solberg-regjeringen utviste særlig årvåkenhet og en føre-var-tilnærming knyttet til eksport av forsvarsmateriell til land som hadde militært engasjement i Jemen. I 2017 besluttet derfor Utenriksdepartementet å suspendere gyldige lisenser for A-materiell til De forente arabiske emirater. Også terskelen for å avslå lisenser for B-materiell og flerbruksvarer til militært bruk til land som har deltatt i militære operasjoner i Jemen har vært svært lav, og dette er et uttrykk for en streng føre-var-linje fra norsk side under regjeringen Solberg. President, når det gjelder Saudi-Arabia, står Norge i en annen situasjon enn mange andre land, fordi søknader om eksport av våpen og ammunisjon til landet aldri har blitt godkjent i Norge. I 2018 besluttet dessuten Utenriksdepartementet at det heller ikke skulle gis lisenser for eksport av B-materiell eller flerbruksvarer til militært bruk i Saudi-Arabia. President, disse innstramningene ble gjennomført særlig med henblikk på krigen i Jemen. Det må understrekes, president, at det ikke har vært påvist at norske våpen har vært benyttet under krigen i Jemen. Takk.